Alright, i dag er det 16. februar 2012. Du ser på Farmann TV fra Tordenskjolds gate nummer 3 i Spikersuppa i Oslo. Og i dag har det vært slik at det har vært en samling i Norges Bank, den akkurat nå, hvor sentralbanksjefen holder sin årstale. Og senere så skal hele makteliten da til Grand Hotel for å hylle hverandre og deres grep om pengene, makten og alt som i landet. Men du, Thomas Kenworthy, du liker ikke det. Du har arrangert en demonstrasjon mot det i dag. Ja, det synes jeg på sin plass at motstanderne av statens pengepool har sitt eget arrangement. Strålende. Så hva gjorde dere da dere stilte opp foran Norges Bank? Ja, vi er jo ikke sånn, så veldig vant til å demonstrere da, så vi prøver å gjøre så godt vi kan da, med plakater og ropert og... Veldig bra. Fikk dere noen pressedekning på det? Ja, det får vi se da. Ja, men var det noen media der? Ja, media var der da. Ja, ja, bra, bra. Og de snakket med dere? E24 var så litt borte å snakke med oss. Kjempe. Men i fjor så var jo hele pressen samlet, og vi sendte ut pressemeldinger, og de... var ikke ett ord i pressen, det var nesten bemerkelsesverdig da. Akkurat, nettopp. Men i år så har jo vært i hvert fall en av 24 greier å gå av som forholdsomtallet. Nettopp. Så de, og du fikk inn en innlegg? Fikk inn en innlegg da, så det var veldig fornøyende. Veldig bra, og det ligger ute på... Det ligger ute hvis du går av på en av 24 enda, så finner du det sikkert. Kjempemessig. Og så var NRK der også? Ja, jeg tror jeg var litt opptatt av å stå og snakke i roporten, men NRK var der nå. Ja, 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 bra. Altså, da må du, det er jo på en måte, det er jo de som er viktige, det er jo derfor man har det, så det, du må følge med mer på det enn på de som er der. Ikke sagt om det, hvordan de klipper oss vekk. Ja, akkurat, for det er det som kommer til å skje, og det er jo problemet, er ikke det? At, jo, ja. Det slo meg litt da, at vi hadde demonstrasjonen i fjor. Og i år så stiller vi opp da med nøyaktig de samme plakatene, og nøyaktig de samme løpesedlene. Og det er litt av problemet med oss som driver her på frihetssiden, at vi sier det samme om og om og igjen. Det er ikke noen nyheter i det da. Nettopp, det er et godt poeng. Så det er, jeg tror kanskje derfor journalistene ikke liker oss da. De liker stadig kriser og nødløsninger og nye planer. Det interesserer, vet du, men de sier jo det samme hele tiden. Nettopp. Jeg fikk en liten sånn avledelse der da. Men det er jo, altså noen ting er jo sånn at man bare på en måte må appellere til fornuften hos vanlige mennesker, at man kan på en måte ikke, man kan ikke bare lage nyhetsverdi for nyhetsverdiens egen skyld heller. Jeg tror på en måte at man ser på en måte så åpen avis, så er det rett og slett for mye nyheter da. Det er liksom krise med her og krise med der, og det burde vært mye mindre nyheter da. Altså det er jo 2000 år gammelt dette her, brød og sirkus, det er det folket vil ha. Altså på en måte gir man en brød og sirkus, som det enten da er sportsnyhetene, som da er snart mer enn halvparten av nyhetssendingen, eller om det da er den ene krisen til den andre, så tar det oppmerksomhetsrommet, og det... Man ser liksom at så vi var i 2011, Thomas vil legge ned sentralbanken, så har vi i 2012, Thomas vil legge ned sentralbanken, og i 2013 så var det Thomas vil legge ned sentralbanken. Jeg ser jo på en måte at journalisten blir lei da, ikke sant? Det mye mer inntak med sentralbanken når man liksom skal file ned 0,25% og om krona begynner å bli sterk og eksportmarkedet. Det er liksom sånn, det er jævlig inntak liksom. Nettopp. For det er helt nytt da. Men forskjellen nå også er jo at i år er jo et spesielt år hvor vi har valg i USA, og Ron Paul gjør det jo bra, og The Fed-bevegelsen er jo på en måte i lufta mye mer enn kanskje den vil være neste år, hvor dette antagelig har blåst over. Du tenker om krisen blåser over? Nei, altså Ron Paul er jo det som på en måte har skapt den bevisstheten rundt The Fed og alt dette, og det er jo, man må jo være såpass realistisk at i hvert fall det kan hende at det ikke blir Ron Paul som blir den neste presidenten. Jeg tror på en måte krisen vil være der om et år også da. Krisen vil være der. Sikkert som banken hadde på seg. Nettopp. Så, men det er noe med at siden Ron Paul gjør en så sterk kampanje i USA, så er på en måte hans budskap og dette med The Fed, det har jo på en måte et vindu nå mens hans kampanje kjører, til å på en måte være, i hvert fall knytte opp budskapet til han og hans kampanje. Mm.
Men jeg tror kanskje allikevel at langsiktig, vi kommer her av en demonstrasjon, at jeg håper at noen da slår opp en bok og begynner å interessere seg litt for økonomien, at det en langsiktig effekt I dette. Da. Veldig bra. Så du kommenterer deg nå til å kjøre denne videre fremover også? Ja, det jo, vi kjører på helt til det pengemonopol opphevet. Kjempemessig, kjempemessig. Så det kan ikke være for meg da. Ja, dette en prisverdig innsats, Thomas, og det klart at det ikke nødvendigvis alle som enige I alt, og nødvendigvis på en måte går god for hele alt alle andre gjør, men jeg I hvert fall synes det utrolig kult at noen gjør noe, og på en måte lager litt blest og får til noe. Vi sitter jo her, kan du ta en liten sveip I rommet, men vi sitter jo her I dag I Farmastudio med en hel gjeng som på en måte støtter dette budskapet om at cameraman, if you just swipe the room, then you just see that we're a number of sort of and the Fed people and supporters here in the studio today. So it's great that you Thomas Kenworthy at du klarer å samle folk til oss og stå på det. Så takk skal du ha for det. Ja. Og lykke til videre. Jeg oppfordrer folk til å stille opp neste år og årene etter, sånn at budskapet blir kommunisert tydeligere, og det er det du ønsker. Ja. Det et langt løp, men man må ikke gi seg. Takk til Thomas Kenworthy. Ok, cut camera.